top spin. Kuskendring tar Flying Hercules, Lars Vemosa. 11 hästar samlat då bak startbilen i bevegelse. Knapp favorit är nå 3 Face the Evil som står i 2,01 föran 2 Face the Enemy 2,73. Da skal vi i gang med Lars Holtes minneløp 2010. Face the Enemy tok imot Face the Evil i det forrige startforsøket. Vi har nå 100 meter til start. Da var vi i gang med V55 dagens dobbelt 2. Lars Holtes minneløp. E2 Face the Enemy kjapt ut også denne gangen. 3 Face the Evil havner utvendig. Deretter følger 4 Super Julio ned i sporet foran den. Kommer etter hvert Kjetil Ro med nummer 7 Davidia L som får det... Ja, som får etter hvert rygg på leder. Det kjøres voldsomt nå. Morten Carlsen, han vil ikke gi ved dørene her. Face the Evil, den skal prøve å komme seg foran. Morten Ottersen kjører til. For et kjør det blir der fremme. Bodøhesten Face the Enemy tar imot Face the Evil. Svenskehesten slipper ikke til. Morten Ottersen må ta opp. Han må gå inn i rygg på nummer 2 Face the Enemy vel. Gjør han ikke det da? Morten Carlsen i føring med nummer 2 Face the Enemy. Vi fikk en åpning her som det luktet svidd av. 9,2 på en regntung bane i Harstad. Har dere hørt på maken? 2 Face the Enemy. Demper naturlig nok tempo nå. Morten Carlsen, kan dette holde til mål da? Face the Evil åpnet også fort. Bak disse kommer nummer 7 Davidia L. Deretter følger nummer 4 Super Zulu. Så nummer 9, Muskelmann GT. Deretter prøver et angrep nå, 10 Sikkan Ladei. Det er optimistisk. Opp utvendig nummer 10, Sikkan Ladei. Deretter nummer 11, Star og Ypsilon. Så nummer 5, Joint Forces. Morten Carlsen i føring med nummer 2, Face the Enemy. Deretter følger 3, Face the Evil. Nå har han gått ut mot Morten Ottersen. Opp utvendig halt for nummer 2, Face the Enemy, som fortsatt holder et godt tempo der fremme. Holder det helt til mål for Nord-Norges stolthet. Skal han klare å avvise svensken? Morten Ottersen har begynt å jobbe på nummer 3, Face the Evil. Så kommer det noen bakfra. Jon Stillerud smyger opp i rygg på ledet med nummer 4, Super Zulu. Vil jo være en kjempeoverraskelse. Se også på Gry Kanstad, som nå er i ferd med å gå i angrep med nummer 9, Muskelmann GT fra Bodø. Det er Bodø tet, det er Bodø i angrep, det er Bodø for alle penger så langt i dette løpet. Ut i oppløpet her nå. Da drar Morten Carlsen i snorene. Bakfra kommer også Lars H. Vebostad med nummer 12 Flying Hercules, som ikke har vært med på noen ting. Skal det holde til mål? Skal det holde til mål for Face the Enemy, som er sliten? Gry Kanstad overtar med nummer 9 Muskelmann GT ut i banen. Kommer nummer 12 Flying Hercules med Gry Kanstad. Hun klarer det. Seier til Bodø med nummer 9 Muskelmann GT. Vinner foran nummer 12 Flying Hercules. Deretter 4 Super Zulu. Muskelmann GT, Gry Kanstad serverer. Muskelmann GT er et perfekt løp med Muskelmann GT. Det ble virkelig kjøring fra start sin 2 Face the Enemy. Face the Evil åpner første 5 på 0,9,2. Da ble det stive ben til slutt, men Muskelmann GT speeder inn til seier. 12 Flying Hercules leverer også en flott sluttspurt. Tredjeplassen gikk til den medsmygende 4 Super Zulu. Men vinneren var bra. Nummer 9, Muskelmann GT. Vinner dagens sjette løp F5 Harstad Blank travlag som presenterte Lars Holte minneløp. Det gikk til Høstemeli Muskelmann GT. Morsen Mørkebrun valgte akkurat en muskeljanky og en lady. Det er Trine Hansen, Frode Hansen, som eier Trine Hansen, trener og dyktig kusk Gry Kanstad. Kilometertiden ble så god som 1,15,3.
Her kommer inn på seremoniplass. Vinneren av Lars Holtes Hart Oppland travlags løp som presenterer Lars Holtes minneløp. Og her kommer vinneren. Her kommer Grieg Hanstad. Og for ei hardt arbeid. Trenerdame fra Bodø, så måtte dette ha vært utrolig gøy, Gry. Ja, det her var helt fantastisk. Det var en utrolig fin hest å få kjøre, og alt gikk som vi ønsket det, så det var veldig, veldig artig. Ja, hva tenkte du, Gry, når skal vi kanskje slippe den av gårde, så skal jeg gå ved siden av deg, Gry? Jeg tror det, Kristian, jeg tror du skal slippe hesten. Kristian, jeg tror du skal slippe den. Sånn, ja. Bra. Så går jeg etter Gry, og så bare tar vi en prat mens vi går rundt her. Jeg tror det er bedre. Du så jo, Gry, at det ble et vanvittig åpningstempo. Morten Carlsen og Morten M. Ottersen, ingen av de ville gi ved dørene, og det var selvfølgelig til fordel for deg. Ja, helt klart. Vi var sikre på at det var flere som ville kjøre der fremme, så vi hadde satsa på å få rygg i det lengste, for vi vet han går til mål, så det ble bare helt perfekt. Bodøhest i T rundt siste svingen, og Bodøhest i angrep, og når du vrei i angrep, det her ligger min mulighet nå. Ja, jo, hadde jo et håp selvfølgelig, og han gikk jo unna hele veien, så nei, jeg tror ikke jeg tenkte så mye, jeg bare kjørte. Men du satt veldig rolig opp under mål, så var du ganske seiersikker ut. Ja, han var ganske sikker, han svarte hele veien opp, så det var ikke noe vits å mase mer enn man måtte. Dette her var gøy, Gry Kanstad, gratulerer, og dette er jeg helt sikker på at hele Nordnorsk Travsport under deg gratulerer. Ja, tusen takk for det, det var veldig bra. Prøver et angrep nå, 10 sikkan la deg, det er optimistisk. Opp utvendig nå med 10 sikkan la deg, deretter nummer 11, Star og Ypsilon, så nummer 5, Join Forces. Morten Carlsen i føring med nummer 2, Faced Enemy. Deretter følger 3, Faced Evil. Nå har han gått ut mot Morten Ottersen. Opp utvendig halt for nummer 2, Faced Enemy, som fortsatt holder et godt tempo der fremme. Holder det helt til mål. For Nord-Norges stolthet skal han klare å avvise svensken. Morten Ottersen har begynt å jobbe på nummer 3, Faced Evil. Så kommer det noen bakfra. Jon Stillerud smyger opp i rygg på ledet med nummer 4, Super Sulu. Vil jo være en kjempeoverraskelse. Se også på Gry Kanstad, som nå er i ferd med å gå i angrep med nummer 9, Muskelmann GT fra Bodø. Det er Bodø i tet, det er Bodø i angrep, det er Bodø for alle penger så langt i dette løpet. Ut i oppløpet her nå. Da drar Morten Carlsen i snorene. Bakfra kommer også Lars H. Vebostad med nummer 12, Flying Hercules, som ikke har vært med på noen ting. Skal det holde til mål? Skal det holde til mål for Faced Enemy, som er sliten? Gry Kanstad overtar med nummer 9, Muskelmann GT ut i banen. Kommer nummer 12, Flying Hercules, med Gry Kanstad. Hun klarer det. Seier til Bodø med nummer 9, Muskelmann GT, vinner foran nummer 12, Flying Hercules. Deretter 4, Super Sulu. Ja, det ble seier til Bodø og Muskelmann GT. Flying Hercules er jo også en veldig bra siste runde. I oppløpet her nå.